Jeg må innrømme at disse Kolstad-konsertene er noe av det fineste vi opplever. Det er et helt enestående publikum, og det er en type stemning som... Altså, vi spiller jo på større plasser av alt mulig, men det er et eller annet med også Kolstad som er veldig, veldig fint, da. Jeg tenkte tilbake til det begynnelse av hva ikke er greieren da vi startet å spille. For det første bare å ta en tur hit og se på de fantastiske greia, så er jo vi i ferd med å avslutte en veldig lang turné, da. Vi er i god form, da. Og så hører jeg jo på rommet her at til å være en stor idrettshall, så kommer det til å bli fint. Det blir fin liv.